Hei, velkommen til Klarlaben. Står bare og jobber med noe kartongprosjekt som vi holder på med. Det blir ikke så mye mer spennende enn det her, så du kan bare klikke deg videre egentlig. Og jeg tuller ikke. Du blir ikke mer spennende enn det her. Men hvis du vil, herregud, kjør på. Så får vi se da om Linda Marie blir fornøyd med produktet vi kommer med. Jeg har jo spurt etter det. Så, hvis ikke du har noe med dere å gjøre. Greit, greit, greit. Bare se på deg. Det lukter ingenting, nei. Akkurat som det skal. Hva var vel livet uten meg? Ja, seriøst. Det er veier, blander, litt multitasking. Men ikke så mye mer spennende. Vi vandrer sammen på. Kommer, hva gjør du neste sommer i ditt lykkeland? Skal vi tilsette den tjukke her da? Den er litt artig, for den tar litt tid før det løser seg, skjønner du? Så gjør vi sånn. Enda litt mer. Jeg må tilsette et par ganger faktisk, det skal ganske mye oppi. Se her. Der, enda litt til, tenker jeg. Så, fortsatt ikke klikket videre, nei? Nei, nei. Vi får se det løses opp, da. Oi, ok. Jeg skal ta her nå. Har du prøvd den? Eller sett den? Kan anbefales, faktisk. Og per nå så ser det ut som den veier den skal også. Så da er vi på rett spor. Og så klart det nye da, som vi skal sette på kartong. Vi får se. Se hva som skjer. Hvor var jeg? Ok, fokus, fokus, fokus. Ja, det passer egentlig, for den her må bruke litt tid på løs-up, så jeg kommer nå. Skal vi se.